with. I remember too, but the words that you said. Thank you.
knew you and I saw you in the morning. All my days when I was overcome, I saw you so shining come to me. You're almost release your will. Muchas gracias. Merci beaucoup. Nå skal vi ta ned litt grann. I august, 25. august, dagen før blir 35, så kommer det en plate som heter Miss Martinez. Den har jeg gledet meg veldig lenge til å komme ut med. Vi begynte å jobbe med den I 2012, så det har vært en lang vei. Vi skal spille titellåta. Thank you.
away right now. Tusen takk.